Hei og velkommen til videovitamin i animasjon. Animasjonsteamen, det liksom koseteamen det. Så da skal dere få lov til å ha med litt hjemmefra. Kjempefint om dere har med litt leker hjemmefra av ting du har fra før. Du kan gjerne ha med plastelina, du kan ha med Playmo, du kan ha med Duplo. Det som generelt for det de tenker på at det må være veldig stødig og stå godt. Barbie-dukker passer ikke så veldig godt, den står ikke så godt på egen hånd. Så få med deg noe som du skal lage animasjons med, altså hovedrolleinnehavere, som du kan flytte rundt på. Så det også kjempefint om de som har et slikt webkamera, tar med seg det. Vi har en god del på høyskolen, men vi har ikke nok til alle, så det fint om dere tar med dere et webkamera. Så det også fint om dere tar med dere saks, teip, farvestifter, tusjer, alt mulig rart som vi kommer til å trenge i dagens prosjekt som animasjonsfilm. Vi skal bruke programmet Animator TV. Fint om du har installert det på forhånd, hvis ikke så hjelper vi med det i timen. Da det egentlig bare å begynne å glede seg, så ses vi i timen om animasjon. Ha det bra!